forvaring. Hvorfor blir han ikke satt i forvaring med en gang han kommer ut av fengsel? Godt spørsmål. Ut og se. Blir han det? Ja. Hva vet jeg? Men som jeg prøver å si til NRK. Justisministeren sier at det kan vi ikke gjøre. Det jeg prøver å si til NRK, det er det at jeg har jobbet oss med forskjellige alternativer, både på kort sikt og på lang sikt. Tror du folk vil stole på Fremskrittspartiets valgløfter etter dette? Jeg tror det norske folk vil bli tilfreds når de ser at Fremskrittspartiet greier å sende Krekar ut av Norge. Og det vil skje? Ja, det er et godt spørsmål. Ja, derfor stiller jeg det også. Ja, vet du det? Vet du det? Kanskje jeg vet mer hva du gjør. Og når blir han da sendt ut? Ja, hva du vil vite? Klokkeslettet, eller? Nei, vi vet et dato. Ja, akkurat. Tror du det er satt en dato for deg, eller? Har du et nærmere bestemt tidspunkt? Ja, det kan være. Og det er? Ja, det får du se.